Rams til Spikerbua. Også klar for spill. Vi fikk 7-4. Erik reduserte. Spiller nummer 19. Sergei Litschardt. Bra passning nummer 14. Sasho Tesche. Det er flott. Ha jobbet! Gjengjørn!
Solberg som seriemestre for sesongen 2017-2018 vil få utdelt fra Bandyforbundet Julie Nolby og Ravi Sunder. Pokal for seriemester 2017-2018 går til Sol og medaljer. Vi tar pokalen først, eller tar vi medaljer? Vi tar medaljer. Vi leser opp og kommer fram. Ole Tobias Fevang. Lars-Erik Grøtterud. Emil Gulbrandsen. Tommy Solberg. Sondre Kristoffersen. Espen Vann. Petter Moen. Simon Staves. Fredrik Frivold. Alexander Jonsen. Lars Fredrik Olsen. Eirik Lunden. Thomas Moen. Even Gamst. Eirik Solberg. Alexander Børresen. Eirik Bø Jonsen. Kristoffer Nolby. Stian Østfold. Marius Haugstad. Solberg Bandy vil også nevne, som dessverre ikke får medaljer, har ikke spilt nok kamper, Lasse Lunden, Christian Haugdalstad, Eirik Vann og Øyvind Bø Jonsen. De vil også takke trenerne Ståle, Robert, Eirik, og ikke minst de som står i slipetua, André, Rino, Asle, Jon Inge, og ikke minst Øyvind Gamst. Vi har også den store pokalen som deles ut av Bandyforbundet. Går altså til Solberg og mot altså kaptein Petter Moen. Vi gratulerer med mesterskapet.